Lumen Christi, Deo gratias. Påskeaften min yndlingsaften, min yndlingsnatt hele året. For da feirer vi påskevigilien. Alle vigiliers mor, alle messers mor. Det fra denne natten, denne feiringen, det nye livet begynner å spre seg. Men vi begynner feiringen utenfor kirken i mørket, tradisjonelt i vest, der hvor solen går ned, i det mørkeste mørket. Der velsigner vi en ild. Der tenner vi denne ene flammen, som så bæres inn i en stupmørk kirke. For den som tror på Kristus, så ingenting lenger helt mørkt. Det finnes alltid et håp. Det finnes alltid et lys. Det finnes alltid en flamme. For han har stått opp fra de døde. Menneskets mørkeste mørke ikke lenger helt mørkt. Og menigheten følger denne ene flammen inn i kirken. Snublende og vaklende finner de plassene sine. Men i mørket har de hele tiden et referansepunkt. De kan alltid vende blikket mot den ene flammen for å finne ut hvor de er. Sånn det i livet av og til. Vi snubler og faller, men vi kan alltid rette blikket vårt mot ham. Og så løftes lyset opp. Lumen Christi, Kristi lys, Gud være lovet. Og flammen sprer seg fra dette ene lyset til alle som i kirkerommet, som bærer små lys. Jo mer vi deler denne flammen, dette håpet, denne troen på Jesus Kristus, jo lysere blir det. Nå jeg alene i denne kirken, men påskenatten vil jeg være her sammen med flere hundre andre. Og i det dunkle lyset fra de levende lysene vi bærer, så hører vi de viktigste hendelsene fra det gamle testamentet som førte frem mot vår frelse. Men så hører vi klokkene ringe, lyset tennes i kirken, og vi forkynner oppstandelsen. Denne natten skal også flere unge mennesker i vår menighet, slik som vi gjør hvert år, få del i dette nye livet, dette lyset som skinner fra den tomme grav, fra den oppstandende Kristus. De skal døpes, og med det bli Guds barn, få del i hans liv, selv kunne si far til Gud, universets skaper. Og vi skal alle fornye våre dåpsløfter denne natten, før vi feirer nattverden, det store kjærlighetsmåltidet som han innstiftet, slik at han gjennom brødets og vinens skikkelse, han den oppstandende, kunne være med oss alle dager, slik som han har lovet. Og så fra messen denne natten sendes vi så ut med Guds velsignelse, som bærere av dette håpet, av dette lyset, av denne troen. Vi blir sendt ut for å dele det med andre. Ved begynnelsen av vigilien så hører vi den store påskelovsangen forkynt. Og det et par setninger i den som rommer kjernen og dybden i det vi feirer denne natten. Dette natten og timen, som løser alle nede som tror på Kristus, fra verdens laster og syndens mørke, gir dem din nåde tilbake, og skjenker dem del i din hellighet. Dette den natt, da Kristus brøt dødens lenker, og seirende stå opp fra de døde.
Og det er nettopp derfor vi ønsker hverandre en god påske. For Kristus er oppstanden.